Hei, Stig igjen. Fredag. I går så gjorde jeg meg masse gode opplevelser. Som jeg setter ufattelig pris på, som liksom får hjertet til banket ekstra. Det er det at jeg, uansett hva jeg gikk i går, så følte jeg at noen som sa lykke til, Stig. Og det er en utrolig god følelse at andre bryr seg. At andre gir deg støttende bemerkninger. Dette går bra, dette klarer du, Stig, du er flink, du er dyktig, du er sterk, du har en flott kone, alt det der. Det gjør så godt i sjela. Og det er klart, nå har jeg valgt å være ærlig med dette med Parkinson og det som skjer med meg, men det gir meg noe tilbake. Altså, selv når jeg var i butikken, så sa hun, som stod bak disken her, lykke til, Stig. Tenk det, de bryr seg. Så da møtes vi igjen i morgen. Jeg gleder meg til en atter ny dag, og gleder meg til at det er enda nærmere. Nå setter jeg meg i bilen og skal kjøre til Aksdal, som er rett ut forbi Haugesund, for å levere hunden som skal være hos min bror og hans familie. Så får jeg det under, så det blir også godt. Så tusen takk, vi snakkes i morgen. Fint, ha det.